Du må reise langt inn i skogen hvis du skal til Husholt gård. Men tar du turen, møter du 85-åringen Tarald. Da blir det kaffe. Men han bor ikke her ute langt fra folk alene. Hils på Taralds tvillingbror, Tørris. Her har vi bodd hele livet. Til og med født her, vi. Rett borti skuesenga der. Først kom jeg, og et par minutter etterpå kom han fysaken der. Det den eneste gangen han har slått meg noe som helst, det. Hør på han frekkassen der. Ja. Så er det på likt. Så blir det. Nei. Nå må du slutte. Skal vel ha litt melke, du, Tørris? Ja, takk, du. Man skulle jo tro at det ble kjedelig for to brødre å bo så langt fra folk. Men den gang ei. Nei, du vet at livet blir jo ikke mer moro enn man lager etter selv, da. Så da finner vi på litt lurerier og moro med hverandre. Så. Får røre rundt din selv, da. Jo, takk. Til svei. Jeg tenker rart. Jeg varmer opp skjeia i lyset. Nei, gjorde det. For de to brødrene har rampestreker vært en vel så viktig del av hverdagen som selve gårdsdrifta. Så blåser ikke blekket bort, da, vet du. Og mens Tarald er ute på tunet og passer på at ingenting bles bort, gjør Tørris klar hevnen for den varme skjeia. Det var du som begynte. Jeg husker det godt. Lugget meg i barnevogna. Langsett type. Elefanten glemmer aldri. Der kommer den. Nei, svart. Ble det fulltreffer? Jeg satt midt i planeten. Blod og greier. Såpass, ja. Ja da.